Da har vi fått besök av Daniel Senn fra Poyo AS, som skal vise oss litt mer om spillet, som kan lære deg å lese. Daniel har erfaring innenfor digital produktutvikling og design. Du har bakgrunn fra pedagogikk og informatikk, og også markedsføring, skulle man tro, ut fra hvor mye dere har klart å markedsføre Poyo. Så det blir spennende. Vær så god. Ja, takk for det. Ja, jeg heter Daniel. Jeg pedagog og gründer bak selskapet Poyo og lesespillet Poyo. Jeg også pappa til de to gutta her. Og den reisen jeg har hatt før jeg liksom klarte å lansere dette spillet i sommer, startet ved at for nøyaktig 5 år siden, når yngstemann Leon i oransje t-skjorte, når han ble født med et veldig kraftig hørselstap, som gjorde at jeg raskt lærte veldig mye om hva det kunne innebære av forsinket språkutvikling, og at det kunne være vanskelig for han å høre forskjell på ulike bokstavlyder, som igjen ville gjøre at lesing ville kunne ta lengre tid. Og jeg lærte også via tegnspråkkursene til Statped at mengdetrening er jo da løsningen, og med en risiko på at mengdetrening kan jo gjøre hele prosessen med å lære også mye kjedeligere, og at man kan sette i gang negative læringsspiraler. Så i forhold til at jeg også så at gutta mine hadde det veldig gøy med en del mattespill, så tenkte jeg at dette må være mulig å gjøre med lesing også. Så det mitt utgangspunkt. Og så jeg egentlig veldig nysgjerrig på hva dere allerede vet. Kan jeg bare spørre folk i salen om dere kan rekke opp hånden hvis dere har hørt om lesespillet på Poyo? Ja, så det cirka halvparten, litt over halvparten. Hvor mange det som har faktisk prøvd det selv? Det var mye færre. Det ikke så rart, for det jo for barn. Det noen som har observert, hvor mange det som har observert barn spille det? Det omtrent like mange. Ja. Nei, men det passer bra, for da, det jeg har tenkt til å snakke om i dag, det si kort litt om hvilket problem vi opplever at vi løser. Jeg tenkte å si hva lesespillet for noe, og si litt om tilbakemeldingen vi har fått, og hvordan læringen fungerer, regner jeg med at dere nysgjerrig på. Og så tenker jeg, fikk et tips om at det kan hende at andre jobber innenfor andre fagfelt, at det kan være nyttig å lære noe av prosessen vi har hatt for å lage dette spillet. Vi har brukt mye fokus på å gjøre det på barnas premisser, og det kan jeg si litt mer om. Og det kommer nok av erfaringen min fra sånn brukersentrert design, som jeg kan dele der. Og så har jeg noen tanker om veien videre. Så det det jeg egentlig har tenkt å snakke om i dag. Så da kjører jeg på. Og det som utgangspunktet, er jo, som jeg fortsatt synes et mysterium, er jo at noen 4-åringer lærer seg å lese på egen hånd. Og så det noen 9-10-åringer som etter flere år på skolen sliter fortsatt med de grunnleggende tingene i forhold til å knekke leskoden. Og en av de tingene jeg lærte når jeg var i dialog med Dysleksi Norge i forhold til å få testet de tidlige prototypene vi hadde, var at om du sliter med konsentrasjon eller om du har hørselstap, eller om du har dysleksi, så på en måte alle disse biologiske årsakene har de samme symptomene, og det bunner ut i negative læringsspiraler. Hvis man bare hadde eksponert like mye som mange andre barn, så ville det ikke vært så store forskjeller. Så det å på en måte forhindre de negative læringsspiralene, så man ikke bruker for lang tid, og at man ikke bruker for, og at man på en måte bygger opp den indre motivasjonen, har på en måte vært utgangspunktet. Det det jeg prøvde å løse. Så det jeg opplever at det vi gjør på en god måte, er å skape positive læringsspiraler veldig tidlig for barna, før de på en måte egentlig har begynt å kanskje vekke, er interessert i hva skriftspråket vårt er, så begynner vi å på en måte skape positive ringvirkninger rundt hva det er. Eller vi får også en del tilbakemeldinger fra barn som har slitt, og som da har negative læringsspiraler, at vi kanskje klarer å bryte opp i litt det, og knekke den psykiske barrieren de har hatt i forhold til at de ikke mestrer og ikke får til at dette er kjedelig. Så det vel det vi prøver å løse med dette lesespillet. Her det en kort reklamesnutt, sånn at dere får noen bilder i hodet, for hvis dere ikke har sett på det. Som dere ser, så på en måte det jeg tror vi skiller oss fra en del
andre apper som der ute, at brukergrensesnittet på en måte et spill. Altså spillet på en måte inngang til læringsoppgavene. Det på en måte ikke en meny hvor man velger læringsoppgaver. Det i stedet et spillstruktur. Og så har vi integrert læringsoppgavene sånn at de på en måte ikke bryter spillrelasjonen, men en naturlig del. Der tror jeg vi skiller oss mest ut. Og kort fortalt så vi jo en app på nettbrett og mobil, på både iPhone og Android. Og så har vi en bok som jeg tror det veldig mange som ikke har fått med seg, som vi selger også i fysisk form. For det barna gjør i dette spillet jo å pusle fram denne boken, eventyret om Puyo og leslingene. Og den finnes også i fysisk form, så barna jo ekstremt motivert for å lese den. Og i forhold til at de har brukt mange uker på å trene seg opp til å nettopp lese akkurat dette eventyret og denne historien. Så de kjenner jo på en måte alle rammene rundt det. Så det liksom konkret hva det Så produktet på en måte det en engasjerende historie om dette trollet som ikke kan lese. Og så det noen sånne søte lesningfigurer som trollet fanger, for han vil ha hjelp til å kunne lese. Og disse skal jo da barna hjelpe. De skal redde dem, og så etter hvert så slutter jo historien lykkelig selvfølgelig med at de hjelper trollet med å lære seg å lese. Så det begynner litt dramatisk og skummelt med at liksom disse fanget. Og en av de viktigste tingene barna skal gjøre å redde disse figurene i starten. Og så etter hvert så det på en måte viser seg at trollet kanskje på en måte som barna, at det en læringsprosess. Så det på en måte rammen for historien. Men for barna, i særlig tidlig fase når de spiller, så det nok først og fremst en gøyal lekeplass. Og så vil boken sakte med sikkert fremtre som mer og mer interessant. Og det man i hovedsak gjør her å dra på oppdrag i disse sugerørene som man hopper ned i. Og så kan man besøke trollet og lese i boka, og man kan etter hvert så får man, når man har funnet figurene, så vil man også etter hvert finne husene deres som man kan møblere. Og der også motivasjonen for å tjene penger i dette spillet, så man tjener penger på å gjøre de vanskeligste oppgavene, og det kan man måtte omsette til møbler i husene til figurene. Så det en stor driver for barna. Og i brettene så på en måte oppgavene i hovedsak dreier seg om å redde figurene og spise opp alle vokalene i alle ordene som ligger strødd utover. Vi har jo kastet en haug med ord ut i en eventyrverden som disse figurene skal spise opp. Og så vil barna etter hvert få vanskeligere og vanskeligere oppgaver i forhold til at de skal sette sammen lyder til bobler, til meningsbærende ord. Og så vil låsen etter hvert også bli vanskeligere. Så det også knuser i sånne krystaller rundt omkring som konsonanter som de samler opp. Og så har vi på en måte et testverktøy innebygd, og det en sånn lås. Så når trollet har jo puttet masse lokkemat rundt i bur, som bokstaver og ord, og når figurene og da barna spiser disse ordene, så låser buret seg igjen, og da har jo barna fryktelig dårlig samvittighet, for de har jo vært delaktig i at denne lille søte figuren står der og gråter fanget. Og det å få figuren løs igjen der, så må de klare å låse opp denne nøkkellåsen. Og der måler vi nøyaktig på en måte ferdigheter. Vi begynner med liksom to alternativer, og så øker vi vanskelighetsgraden fra bokstaver til ord, og likere og likere. Så der ser vi egentlig godt hva barna behersker, og den bruker vi til å styre mye og rapportere til foreldrene. Ja, og så det da, når kan man lese denne boken her? Og det jo... Jeg har vært veldig inspirert av en som heter Margaret Sandvik fra Høgskolen i Oslo Akershus. Hun fortalte meg hvordan mange lærere jobber med å introdusere en litt komplisert bok og en historie for første gang. Så det viktig at barna kjenner rammene, figurene, motivasjonen og på en måte kun trenger å fokusere på det lesetekniske når du skal lese en så komplisert tekst. Og på mange måter så gjør vi det samme med dette spillet. Det bare at barna vender seg til å bli kjent med figurene, hva figurene heter, hva konflikten og hva de skal gjøre. Alt dette vender de seg til via et spill. Så de på en måte veldig familiære med bokens handling før de begynner selv og prøver å lese den. Så målet på en måte å introdusere dem for universet gjennom spillet, og når boken ferdig puslet, så kan de lese historien på papir. Ja. Og så sender vi rapporter til foreldrene hver halvtime med spilletid, hvor vi sier litt om hva de har gjort, og litt om hva vi har testet positivt, så vi melder bare fram gode nyheter. Og det litt sånn generelt prinsipp, vi ikke noe negativ feedback til barna heller. De får bare positiv. Alle oppgaver mulig å løse uansett, mens vi oppspannet, vi måler likevel ferdigheter ved at de klarer ting med førstegangsforsøk. Ja. Og som du nevnte, så har vi fått veldig mye bra mediedekning. Alt fra at vi dukte opp med
og gutta mine viste fram spillet på God morgen Norge, til at vi fikk veldig god omtale I Aftenposten, som var veldig inspirert av måten vi, altså selve metodikken, av hvordan vi introduserer veldig mye, veldig fort. Og så har vi fått enormt mange e-poster fra foreldre, som har gitt oss veldig tåredryppende historier. Alt fra på en måte, unge barn som på en måte, overraskende raskt har vist mestring, til selvfølgelig de som kanskje mest preget, det jo de som har hatt strev noen år, og hatt barn som har fått en annen, enten psykisk knekk, eller har strevd med ferdigheter, og som I løpet av relativt kort tid har fått en mestringsfølelse som har gjort at de har klart å bevege seg videre, og, eller at de for første gang, sånn som denne historien, denne moren Mette, som har da to tvillinger, hvor søsteren lærte seg å lese når hun var 4 år, og hvor broren selv når han var 8 år ikke hadde vist noe tegn til at han kunne lese. Og hvor han etter et par uker så kunne han lese. Og, ja, så det vi får liksom alt fra tilbakemelding fra foreldre som synes dette et veldig koselig produkt å sitte sammen med barna. At de sier at det skiller seg fra en del andre dataspill som litt fremmedgjørende. Dette noe som det lettere å gjøre sammen med barna. Til foreldre som på en måte synes det veldig deilig at de slipper å bruke så mye tid, at de kan, bare, kan liksom kjøpe seg litt sunn skjermtid, og så lærer barna seg ganske mye også. Ja. Det får bøker for at elevene skal knekke bokstavkoden. Og så tester vi ut når vi har noen pilotskoler rundt I landet som vi tester ut med større klassetrinn. S-O-N. Sånn, står det. Ulrik lærer å lese ved hjelp av et spill på nettbrettet. Han og resten av elevene på første trinn på de 9 barneskolene I Holden gjør det samme. Og det første gang I Norge at en kommune går så bredt ut med digital leselæring, og lærerne fornøyde. Veldig, ungene veldig ivrige, og det spennende. Og de kan jobbe I sin tempo, og ja, det spennende, og de fanger bokstav. Jeg lar den hoppe over den. Det vi får av tilbakemeldingen foreløpig fra skoler kanskje det som noe av det som veldig verdifullt for de lærerne som prøver det ut, at det blir en at det en felles opplevelse blant alle elevene om at lesing gøy og interessant, noe de ønsker å lære seg. Det noe av det kanskje mest positive de bringer tilbake, og at de ser at det tilpasser seg veldig godt veldig ulike nivåer. Det ikke så synlig hvem som allerede veldig god, og hvem som liksom, har veldig lite ferdigheter. Og det gjør jo at de som måtte skal lære, ha mer å lære foran seg, føler seg bedre rett og slett I læringssituasjonen. Så der vi på en måte, så vi har på en måte hatt fokus på familier og foreldre I sommer, og så har vi begynt å teste på skoler nå I høst. Så vi veldig opptatt av å få tilbakemeldinger og lærere for å få bedre produkter. Og det vi ser en sånn statistisk, så ser vi at vi når jo I hovedsak på en måte, skolestarterne, de den dominerende blant spillerne våre, men vi ser også at liksom, de ambisiøse foreldrene og de som strever litt ekstra ivrige spillere. Så dette statistikken fra tidlig etter sommer. Ja. Så hvordan fungerer læringen? Vi har jo, det ikke så mange læringsmål. Altså, vi har på en måte heller fokusert på noen få som vi jobber grundig med. I forhold til for eksempel det med det å gjenkjenne formene til bokstavene, så det noen sånne klassiske dysleksioppgaver hvor man skal gjenkjenne former som roterte. Det en ganske krevende og kjedelig oppgave. Så det vi har gjort, måten vi har spillifisert det på, at vi bare kaster ut masse bokstaver ut I denne skogen. Og så det sånn at hvis barna klarer å identifisere disse bokstavene og treffe riktig med en gang, så det lettere enn om de bare deiser bort I ting, for da begynner alt å rotere og da det jo fysikk som gjør at det helt uforutsigbart hvordan disse bokstavene kommer til å rotere, da blir oppgaven mye vanskeligere. Det da luke ut hvor de bokstavene skal lete etter. Så det vi har på en måte gjort om på en del av de klassiske oppgavene, og gjort det mer sånn som naturlig for en spiller å angripe det. I tillegg så får vi en bonus med at de gjør denne oppgaven her tusenvis av ganger, da, I stedet for å gjøre det bare noen få ganger. Men det på en måte grunnleggende, så det liksom bokstavlydene, hvordan formen på bokstavene hvordan man slår lyder sammen, og I tillegg så har vi tatt utgangspunkt I en ordliste som Universitetet I Oslo Lingvistikk har laget, med ord som barn kan. Så vi har på en måte ikke fokus på, måte kognitive ferdigheter eller betydningen av ord og begreper. Vi kun leseteknisk vi fokuserer på. Og vi bruker begge strategiene, både å lære seg ord som bilder, og det å klare å stave og lidere.
Og så har vi da denne boken som et motivasjonsmål, og for å gi barna en sterk mestringsfølelse, at de skal gå raskt fra at de på en måte ikke kan noe, til at de begynner å lære seg bokstaver, kan sette det sammen til ord, og begynne å lese en bok av en viss kompleksitet. Så det er læringsmålene. Og det som har inspirert oss har jo vært i sånne utgangspunkter, så var det jo da altså den Montessori sin tilnærming til at når barnet er i en sensitiv periode, så skal du bare kline til og gi dem maksimal insentivitet. Så det har vært inspirerende for oss i forhold til å på en måte heller til. Også har vi vært inspirert av denne hermeneutiske spiralmodellen som lesesenteret har promotert. Det at man raskt kommer til en helhet og skjønner at noen bokstaver kan forme ord, som igjen kan være ord i en setning i en bok, og at man bare repeterer og øker med omfanget, så går man i en sånn spiralmodell flere og flere ganger. Det har vært veldig viktig for oss. Og så har vi også vært inspirert av en som heter Sugata Mitra, som har veldig tro på at barn kan lære raskere sammen. Så vi har brukt mye tid på å støtte noe som heter multitouch, det med at man kan ha flere fingre på skjermen samtidig. Så i disse oppdragene så er det veldig mange ting som kan gjøres samtidig, sånn at, og det finner barn ut etter hvert. Så noen kan samle krysskonsonanter, mens andre spiser vokaler. Noen kan slå sammen bobler, mens andre styrer figurer. Man kan styre hver sin figur. Og det har vi stor tro på. Og det har vi også sett når vi har observert, at de barna som spiller to og to, de kommuniserer og uttrykker og forklarer hva de driver med til den andre, som gjør at det er lettere å lære. Eventuelt at en er mer passiv observerer, og en styrer. Og da vil typisk den som på en måte observerer være den som lærer mest, som observerer mest og klarer å komme med forslag. Og så er vi veldig inspirert av kommersielle dataspill, at vi ser at den dybden og kompleksiteten det er i disse sånn type Minecraft, og det gjør at barna har en ekstrem interesse når de har den kompleksiteten og dybden. Ja. Og så er vi opptatt av at de skal skjønne og være motivert for å lese, og ikke bare lære seg bokstaver for bokstavenes skyld, at de skal se et mål. Og så ser vi også at når barna får lov å leke, så er de jo mye mer motivert for å øve. Og en ting vi gjorde veldig tidlig var at vi satte opp en sånn liste med designfilosofi, som var mål vi ønsket å oppnå med produkter før vi begynte å lage det. Og en av de tingene som man ofte savner i en del læringsprogrammer, er dette med at, du mangler rik og sosial interaksjon. Og en type ting som vi har, som jeg kaller sånn kjedereaksjon, det er at bokstavene i dette universet er det mest interaktive. Så hvis du for eksempel dunker til dem, så knuser de, og så har de lever i på en måte fysikk i omgivelsene sine. Og når figurene spiser bokstavene, hvis de spiser for mye, så promper de. Og så det er på en måte sånn, og bokstaven kan også være inne i bobler som kan sprekke, som igjen kan spises, og så kan du prompe hvis du spiser mange av dem. Altså det er en sånn kjedereaksjon som gjør at universet virker mer levende og interessant å fikle med. Og barn elsker å fikle med ting som responderer. Interessant. Så det har vært viktig for oss å få til, sånn at barna vil fikle og leke lenge. Ja, andre ting. Ja, og så er det dette med komplekse mål. Ofte så er det en del oppgaver, hvis det er for enkelt, så vekker det ikke nysgjerrigheten på samme måten. Så det vi har prøvd å gjøre er jo å ha flere komplekse mål. Så du begynner med at du liksom må skjønne hva du skal gjøre, og skal du finne disse figurene, skjønne hva de gjør. Og når du har funnet figurene, skal du finne husene. Så skal du samle alle bokstavene, og så skal du samle alle ordene i boken. Det er at det på en måte hele tiden er noen nye mål du kan hige etter, og at du ikke helt forstår alt med en gang, er interessant. Så en av de tingene som vi på en måte, mange blir, spesielt voksne, blir veldig overrasket over, er at det er jo ingen bruksanvisninger her i spillet, så det er vi bare oppfordrer barn til å utforske på egen hånd. Så det er på en måte ingenting som forklares. Det er nesten ikke noe tekst i spillet utover det barna skal leke med. Og det ser vi kan være, der jobber vi med på en måte å lage en bedre bruksanvisning for voksne. Men vi ser for de fleste barna så går det veldig greit, og det motiverer dem da. Det å få til ting på egen hånd, det å kunne heller prøve 10 ganger alene, framfor å bli fortalt etter tredje gangen, kan for mange være mer motiverende. Men der ser vi at barn er jo veldig forskjellige, det er forskjellige personligheter. Men kanskje spesielt de som allerede har spilt en del, og som liker dataspill, motiveres veldig godt av denne type utfordring da. Det er ingenting som forklarer seg. Halvparten av gleden er å selv oppdage og forstå hva dette er for noe. Og for barna så er jo det å lære seg å lese like mystisk og rart som å lære seg dette surrealistiske spillet universet. Så for dem er det mye mer på linjen enn for oss voksne.
For mange voksne så blir spillet ganske vanskelig å forstå, I forhold til at det å lese lett. Ja, så det litt hva vi har tenkt bak. Sånn konkret så det jo det barna gjør, som jeg var inne på, de spiser og samler bokstaver, de pusler fram boken, de dekorerer husene sine, og så åpner de feller og bur, og så blander de og popper bobler. Og så øker kompleksiteten og vanskelighetsgraden gradvis. Noe basert på innsats, og noe basert på ferdigheter. Så vi har på en måte en sånn progresjonsbar, så vi ser at det vi har gjort som overrasker noen at vi har et veldig sånn spenn. Vi har liksom designet det fra at barn helt, altså 4-åringer til 9-åringer kan ha glede av dette spillet og få sterk mestring. Og det vi ser at noen spiller jo da gjennom å lære mindre, men det jo på en måte bra, for de lærer sitt eget tempo. Og så vil de kanskje ikke ha kommet til SKJ-lyder og så vanskelige stavelser, men det som kanskje noen som allerede har knekt leskoden vil gjøre ganske fort, fordi de kommer seg fortere gjennom. Men det tror vi på en måte et grep vi har tatt som gjør at vi kan nå en så bred målgruppe. Da. Det, at det er veldig mange oppgaver som også frivillige, sånn at for eksempel boblene. Det helt frivillig om du vil sette de sammen og leke med de og lære med de. Og hvis du ikke gjør det, så går det jo fortere gjennom spillet, men hvis du gjør det. Og det vi ser jo typisk barn som ikke har lært seg bokstavene enda, så blir det jo for tidlig å gjøre noen av de vanskelige oppgavene. Så de begynner da heller med det senere ute i spillet. Eller andre gang de spiller det. Ja, og så tenkte jeg bare kort å si noe om disse nøkkellåsene, fordi det en sånn liten juvel-linje her, hvor den helt dynamisk tilpasset barna. Så man kan egentlig ved et øyekast, så kan man se, når barna har spilt den, så kan man se på denne låsen, og hvilket nivå de er på egentlig. For hvis det veldig få alternativer, og det høy kontrast mellom de alternativene, så tenker vi at barna på at da har de gjettet seg fram og fått masse feil. Men hvis de på en måte har mange alternativer, og de veldig like, sånn at for eksempel 6 alternativer med, som dere ser her sånn, så det et veldig godt tegn på at barna veldig nær ved å knekke lesekoden, når de klarer å identifisere disse ordene. Og i den versjonen vi hadde i sommer, så gjorde vi ikke dette godt nok, så vi så at barna hadde for rask progresjon, og at det var en del som hadde jettestrategi her. Så det har vi nå fått forbedret, og så ser vi på alle de testene vi gjorde nå, i mye større grad så lyderer barna når de kommer til låsen. De klarer det, for det ikke noen annen måte, du kan ikke gjette deg til løsningen her stort sett, så du må nesten vurdere alle alternativene for å klare å vite hvem det er. Og så jo mekanismen sånn at du kan jo alle klare å åpne låsen, for du har så mange forsøk du vil, men du mister penger. Så hvis du klarer det på første forsøk, så får du mer penger. Så det liksom motivasjonsdriveren her da. Og vi øker progresjonen bare når vi ser at de har klart det på første forsøk med mange alternativer flere ganger. Da øker vi vanskelighetsgraden. Ja, hvordan ligger vi på tid nå? Vi ligger godt an. Ja. Ja, jeg tenkte å si litt om, for vi har hatt et sterkt fokus på, på en måte, å skape engasjement, og på en måte lage noe som veldig på barnas premisser. Og noe av det man nødt til å gjøre da, som ganske fremmed i en del, i hvert fall i softwareutvikling tradisjonelt, hvor mye man da avhengig av å teste. Og vi har jo testet enormt mye de siste par årene. Og hvis man har vært borte i det å teste mye med barn, eller mennesker generelt sett, så vil man også oppdage det at man bruker opp testere. Testere blir veldig fort lei når de har testet ut et eller annet som ikke var bra nok. Så det ikke så veldig motivert 2 uker etterpå å teste det en gang til, bare litt bedre. Så man trenger ganske mange barn for å klare å ha et sånt testregime, at man tester hele tiden. Og så det en annen ting som veldig mange som tester software, tester jo på lab. Det betyr at de inviterer barn inn til en lab for å teste. Og da, som alle mennesker, så blir vi jo veldig sånn testorientert, at man skal gjøre det de testerne vil at man skal gjøre. Så det blir ofte veldig kunstig. Så vi har i mye større grad testet i sånne sosiale settinger, at vi har liksom jeg har tatt med meg nettbrettene og bare lagt på bordet når jeg i sosiale sammenhenger med venner og familie. Så ser jeg hva barna gjør når de skrur den på og oppdager at det det spillet som åpent. Hvor langt de tar det før de trykker på knappen og finner noe annet. For da får du en mye mer autentisk tilbakemelding på hva som fungerer og ikke fungerer. Og så har vi gjort en annen ting. Vi har jo vært et veldig lite team som har jobbet over lengre tid. Og det vi har gjort er at vi har laget ting som komponenter. Det å på en måte sette alt sammen for tidlig gjør det alt for komplisert å teste. Så det vi har jobbet med enkeltelementer og testet de godt, og så har vi satt det sammen langt ut i prosessen.
Det er litt risikabelt, men det er i forhold til at helheten sitter sammen, men det er veldig bra i forhold til å teste på en god måte og vite hva du driver med, at du får reell feedback. I tillegg så er vi jo veldig opptatt av, vi har stor tro på observasjon, det å observere fremfor å snakke med barn og voksne når vi tester ting. Det er veldig mye mer å hente ut av det. Man er på en måte mye mer ærlig i hva man gjør enn hva man sier. Og så har vi samtidig så har vi vært bevisste på at det er jo noen barn som er mer ekspressive og forklarer og snakker mer om opplevelsen sin, og de er det jo mer å hente ut av når man tester. Man får jo mer feedback da, rett og slett. Ja, og så har vi forkastet veldig mange gode ideer, og det tror jeg også er en sånn viktig å huske på. Jeg har flere babyer som jeg på en måte har ønsket å realisere dette prosjektet her, som jeg har måttet kaste. Og en av de vanskeligste var en sånn grunnidé, hvor trollet var opprinnelig mye skummelere enn det er nå. Og trollet fulgte etter disse figurene og jaget de, med Dovregubbens hall, musikk i bakgrunnen. Og det var helt forferdelig skummelt for barna. Men vi gikk da flere runder før vi liksom aksepterte at dette er liksom, vi er liksom beyond hva barn synes er interessant. Så det å på en måte klare å få kast i det man selv har, når man får tydelige tilbakemeldinger, kan være kjempevanskelig. Ja, så det er litt sånn generelt rundt det. En annen ting jeg starter alltid med er på å lage ting på papir. Gjerne brettspill eller papirting. Så dette er en sånn tidlig skisse av et brettspill jeg lagde som vi baserte spillet på egentlig, i forhold til å se om det er interesse rundt det med hva ulike monstre spiser og begreper. Det sparer man for masse ressurser i forhold til software som er komplisert. Jeg kommer her! Ja. Hele gata må flytte seg! Hele gata må flytte seg! Unna meg, jeg kommer her i hele kampen. Ja, dette er noen eksempler fra tidlig testing. Men det er sånn typiske tegn på at man er inne på noe når barna begynner å liksom bable og leke og bare fikle og finne ut av ting. Selv om vi i praksis forkastet vi superkrefter, det var alt for komplisert for barna å forstå. Men den feedbacken er liksom sånn ting, det tenker vi som liksom, her er vi inne på, dette må vi jobbe videre med. En annen typisk dilemma som er kjempevanskelig for å lage ting for, altså, det er jo veldig vanskelig å sette seg inn i hvordan barn tenker og fungerer. Så det man må gjøre er å teste veldig mange ganger, og veldig ofte så tester vi veldig kort. Altså, i løpet av 5 minutter så har vi egentlig de resultatene vi trenger og den feedbacken vi trenger. Og det er jo da ganske krevende å rigge til en test med fremmede barn, så det er en av de tingene vi har gjort mye er å bruke venner og kjente og barnehager og skoler og ting i nærområdet. Så en typisk sånn scenario som vi har hatt, det er liksom at jeg sender en tekstmelding til kona mi, så jeg trenger 2 nye barn fra barnehagen i dag. Kan du ta med de igjen som aldri har sett noe før? Og så har jeg liksom testrigg for liksom 10 minutter hjemme på ettermiddagen. Og det ville jo vært veldig kostbart å ha gjort i en sånn profesjonell setting i en lab. Men det er mye mer verdifullt da, å kunne ha liksom hele tiden tilgang på noen friske øyne som kan se ting på nytt, og som kan se nye elementer, som ikke jeg har noe interesse av å si noe riktig eller galt. Så det er en ting jeg jobber mye med, hvordan teste ofte og mye. Jeg har gjort en tilsvarende ting med et annet produkt, og da satt vi faktisk på Oslo S i 2 måneder, og dro ned og testet på de folkene som gikk der hele dagen. Og så satt vi og utviklet videre og testet. Så det er på en måte å finne sånne testrigger som gjør at du kan få rask feedback-loop og effektivisere produksjonen noe voldsomt. For det er helt umulig å forutsi hvordan en så komplisert interaktiv software skal fungere. At man kan sitte på kontoret sitt og lage det på egen hånd er helt utopisk. Så, ja, så dette er også noe med det å bruke barn som er ekspressive. Noen er mer introverte enn andre. Jeg som nettopp har oppdaget at disse figurene promper hvis de spiser mye. Ja, en annen ting vi gjorde var at vi hadde en ganske intensiv testing. 2 måneder før vi lanserte, så testet vi med 85 familier rundt hele landet over flere uker, som jo er ekstremt nyttig når du får liksom litt skala på det, men som også ga oss vanvittig mange utfordringer som vi måtte rette opp. Men det som er liksom lærdommen er at man må på en måte teste veldig mange settinger. Vi har også vært i skoler, i barnehager. Vi har vært på sommerskole. Det å på en måte teste i alle mulige settinger og lære av hvilke kvaliteter du har,
bare innse også at liksom, det jo lettere å engasjere barna I baksettet I bilen enn det på en sommerskole for eksempel, hvor det mye bading og man spiller fotball. Det en større konkurranse, så det det å kjenne produktet sitt godt nok, til at man vet hvilke kvaliteter det og hvor det hører hjemme, også veldig nyttig. Ja. Ellers så har vi jo noen sånne tips som vi har gitt og snakket med lærere som kan være interessant å dele. Og det ene at vi anbefaler læreren eller pedagogen eller foreldrene å egentlig lese boka på forhånd, sånn at de kjenner historien. Det en, på en måte en bruksanvisning til hva spillet handler om, for boka og eventyret handler om spillet. Det veldig mye av det samme. Og så råder vi da voksne om å la barna spille på egen hånd. Og der gjorde vi en del eksperimenter på Jung skole I Bærum I ganske tidlig I forhold til at vi fikk lov til å ha leke med barna der I første klasse en hel dag. Og da gjorde vi en del tester hvor vi noen barn instruerte, vi forklarte dem hva spillet var for noe, vi forklarte dem hvordan de skulle samarbeide og hvordan de skulle gjøre dette. Mens andre ga vi ingen instrukser, vi bare la nettbrettene på bordene og liksom, vi vet ikke hva dette dere får bare finne ut av det. Andre satt vi på hodetelefoner og vi gjorde mye forskjellig, men det som var veldig tydelig var at de barna som fikk lov å ordne på egen hånd, lærte spillet og mye fortere. De var mye mer selvgående, og de lærte også samarbeidsstrategier som var mye mer naturlig for dem selv. Mens de, spesielt de vi instruerte hvordan de skulle samarbeide, det var det mest destruktive. For da var det noen sånne rare samarbeids... Hvor de samarbeidet bare fordi de, på måter som de trodde vi ville at de skulle samarbeide på. Typisk sånn at de ga anbrett, nå det din tur liksom. Så tok de ett brett hver, og så var det ingen læring på tvers. Så de mest absurde, rare samarbeidene, hvor man liksom brukte fire fingre eller fire hender samtidig, kunne være mye bedre, selv om det så helt kaotisk for vår del. Vi ville aldri anbefalt at de skulle gjøre det, men... Ja, så vi ser hvis det ganske interessant med gruppedynamikken med dette spillet I et klasserom. Det også ganske mye lyd I spillet, så vi anbefaler egentlig hodetelefoner I en klasseromsetting for at barna skal få med seg alle lydene, som jo helt sentralt for læringen. Men vi ser at en sånn introduksjon, sånn tidlig fase, som første gang man bruker det, så kan det godt være uten lyd, og så kan det være en sånn fellesskapsfølelse hvor man sitter I grupper to og to og sånn. For da blir det litt sånn feststemning med å liksom forstå og dele gleden av hva dette for noe. Ja, en annen ting vi ser, og det jo et stort potensial, altså når barna først interessert I noe, det å da liksom melke det for det det verdt, da det 5 minutter igjen, ja. Da skal jeg avrunde kort med bare si, ja, dette liksom kort hva veien videre og så tar jeg spørsmål, jeg. Har jeg 5 minutter igjen, ja? Da misforstår jeg, da går jeg tilbake igjen. Da har jeg det. Ja, da var vi her. Ja, vi har også sett en ting som vi har sett noen gjøre, spesielt av de som har vært på sommerferie og sånn. De har jo da spilt I liksom 5-6 timer av gangen. Det ikke noe vi anbefaler. Altså det jo fullt mulig å ha glede av det, men da tapper man egentlig spill og læringen veldig. Det lønner seg egentlig å spre det utover I en 30 minutter sjekt, både for gleden av produktet og læringens del. Så det å, for der ser vi jo noen skoler gir også dette som hjemmelekser eller som belønning, og da bør man kanskje ha litt veiledning på at man ikke liksom spiller hele helgen gjennom, men at, at foreldrene også regulerer spilletiden med det som lekser. Ja, men det var det jeg sa, at når man først har vekket interessen hos barna for noe, spesielt hvis hele klassen engasjert I det, så kan man jo bruke det veldig veldig lett til mange andre ting. Det veldig lett å bruke dette universet og snakke med barna om for eksempel altså, hvilke møbler de har, hvordan kan de skrive, hvilke ord har de funnet. Og de vil jo strekke seg mye mer når de har et stort engasjement. Det har vi også sett I en del klasseromsettinger, at det veldig lett å engasjere elevene til å gå på tavla og skrive veldig vanskelige ord, som de på en måte aldri ville drømt om å prøve på hvis det hadde vært I en annen setting. Men fordi at de nettopp har vært inne I en spillverden hvor de vil dele, hvor det viktigere for dem egentlig å dele enn å vise ferdigheter. Så strekker de seg veldig I forhold til staving og sånn. Så der ser vi et potensiale som vi egentlig veldig nysgjerrige på å snakke med flere pedagoger om hvordan man kan bruke universet I andre sammenhenger. Det jo noen opplagt måter å for eksempel fargekode vokalene som vi gjør I spill. Og, ja. Ellers kort I forhold til veien videre, så det vi har sett det to steder I spillet hvor folk faller fra, litt unødvendig. Det ene det å komme I gang. Vi ser at det er nesten 20% som strever I begynnelsen. Så der tror vi at det en sammenheng med at det nok litt vanskelig for voksne å sette I gang med dette spillet her.
Det är lite I och med att det inte är någon förklaringar och du bara kastas ut I det. Det är liksom du måste trycka för att finna ut av något. Så där håller vi på att pröva och göra någon förbättringar och så ser vi att I övergången från kapitel 1 till kapitel 2 I boken så är det också någon som faller fra lite onödvändigt. Så där jobbar vi med att förbättra akkurat de två punkterna I upplevelsen. Och så ser vi att vi har det är många barn som med spel idag liderar och snackar högt. Men det är ju någon som på något sätt är mer introverta som I större grad läser in I sig. Så det vi jobbar med är också att lage såna låser hvor du må lage lydene, så att barna må begynne å lage lydene selv for å åpne opp bur. Og det tror vi vil styrke det ytterligere, da, få dem I gang. Spesielt de som ikke gjør det naturlig, som mange andre gjør. Ja, og så jobber vi med en skole- og bibliotekversjon. Vi ser at det en del behov som måtte, skoler her, som ikke typisk med at man har 30 elever man skal følge opp, og da trenger man kanskje et webgrensnitt framfor e-postrapporter som vi sender. Vi sender jo, så for en lærer nå, så får de jo da fort 30 rapporter for hvert 30. Minutt elevene har spilt, som blir litt voldsomt. Ja, og så jobber vi med å gi feedback I forhold til hvor barna I forhold til å knekke leskoden. Da bruker vi disse låsene til å gi tilbakemeldinger om det. Og så jobber vi med flere språk. Så det var vel egentlig det. Da jeg egentlig klar for spørsmål, jeg. Ja, skal vi se. Det kommer ikke opp på telefonen min, så jeg må lese her. Hvordan fungerer kommunelisens kontra 5 brukere I en vanlig lisens? Ønsker meg en lærertilgang med oversikt over alle elever og progresjon? Ja, det skjønner jeg veldig godt. Det ønsker vi å lage. Vi kommer ikke til å klare å ha det klart nå sånn rett på nyåret, men neste høst så håper vi at vi har det klart, en oversikt. Og når det gjelder kommunelisens, vi er jo litt sånn prisgitt Apple i forhold til prismodell. Det eneste Apple tilbyr en 50% kvantumsrabatt. Så den ligger inne, så alle som kjøper mer enn 20 lisenser får 50%, sånn som det nå. Men det vi tenker oss, det også neste høst, at vi har en egen versjon for skolemarkedet, hvor vi ikke så prisgitt Apple og Google sine butikker. Men det har vi nesten kommet tilbake. Det litt sånn, vi et lite selskap, så hva vi rekker på den tiden ikke noe jeg kan love, men vi ønsker på en måte å ha en versjon som litt mer tilpasset skolebehov neste høst. Korte svar på det. Ja, kan vi se. Kan flere spille det samme spillet? Begynner spiller nummer 2 på nytt, eller fortsetter han spillet som allerede spilt? Ja, man kan ha flere profiler, altså flere spillere, så du kan ha opp til 5 spillere som spiller hvert sitt spill. Og så kan man jo på en måte sitte, en person kan jo godt sitte ved sidelinjen og hjelpe litt til, eller gjøre småting liksom, for en annen. Men det jo på en måte at to stykker, hvis man på en måte, I hvert fall hvis man på helt forskjellig nivå, så vil jo på en måte progresjonen vår bli forvirret da, av hvilket nivå man egentlig på. Så hvis en annen storesøster eller storebror tar over en periode og spiller 10 minutter kvarter, så ikke det helt heldig. Da det bedre at de får seg en egen profil og sitt eget spill, og da starter man på nytt. Alle starter å kjøre sitt eget spill. Vi ser også at spesielt de som tidlig I lestreningsfase, kan jo ha god nytte av å spille gjennom med 2 ganger. Fordi man typisk, det første runden, så blir man trygg på bokstavlydene på en måte, så kanskje andre runden man mer moden og klar for å bli der og sette sammen til ord og knekke lesekoden. Men så for en som har kommet lenger, så vil man kanskje føle at man har spilt ut spillet gjennom første runden. På en måte. Ja, det står jeg bak deg og leser. Ja, hva står der? Du klarer kanskje å lese selv. Registrerer på jo når leseferdigheter, for eksempel bokstav-lyd-kombinasjoner, automatiserte? Ja, det vi gjør I disse låsene at vi, der legger vi jo fram... Man får høre lyden, og så må man klare å identifisere den I skriftspråk. Og det vi registrerer, og der begynner vi jo med høye kontraster, sånn at vi plukker et tilfeldig alternativ. Og så ser vi om, og da I praksis så ser vi kanskje at de vil gjette seg fram til riktig svar, og så øker vi vanskelighetsgraden, selv om de får det riktig. Og så sakte men sikkert så kommer vi opp til 6 alternativer, hvor det ganske, og når vi da tester det over flere ganger, for vi tester alltid 3 ganger, da
det samme ordet. Når vi da ser at de på en måte har riktig uten å gjøre feil tre ganger etter hverandre, så vil vi si at det ganske stor sannsynlighet for at de klarer å lese dette ordet i en annen sammenheng også. Ikke bare i spillet. Så jeg vet ikke om det var svar på det. Ja, vi rekker et spørsmål til. Ja. Hvordan tenker du at spillet kan implementeres i en pedagogisk sammenheng? Jeg tror det mange muligheter der. Vi har noen, sånn som på Vigra skole i Ålesund, der har de på en måte introdusert spillet som en fellesskapsting i hele klassen, og så har på en måte læreren introdusert dem litt for rammefortellingen. Og så er det sånn at alle elevene spiller litt i undervisningen, og så spiller de litt som lekser hjemme. Og når man ferdig med spillet, så får man på en måte papirboken av læreren, skriver navnet sitt, og så tar man den med seg hjem og leser for foreldrene. Så det kanskje den mest sånn opplagte delen, hvor det en, sånn, en del av annen undervisning, men man bruker ikke mye av undervisningstiden, så bruker man det noe til lekser hjemme. En utfordring de har snakket om er at det litt forskjell på hva foreldre ønsker å bruke skjermtid på, i skoleoppgaver. Så noen litt restriktive der, og synes det å bruke 10 minutter hver dag kan være mye. Andre synes det lite. Så det en setting. Ellers så det på en måte, jeg tror det mange muligheter hvis man på en måte ønsker å trekke selve universet og figuren og historien inn i undervisningen. Da tenker jeg at det bare kreativiteten som egentlig setter begrensninger. Så det litt sånn, hva ligger i en pedagogisk sammenheng her? Jeg tror jo at, på en måte, at i hvert fall målet vårt at det skal være så interessant for barna å øve, at det et stort potensial for at de kan bruke fritiden på dette her. At de kan gjøre dette som lekser, at de ikke må bruke... Jeg ser ikke for meg at det nyttig at hele klasser sitter hele skoletimer, alle sitter og spiller dette over lang tid. Jeg tenker at det er... jeg ville heller tenkt å på en måte spredde utover som en mindre oppgave i basestasjoner eller over tid. Ja. Mm. Nå det et spørsmål til her som alle kanskje har sett nå, så bare... Og det tror jeg du kan kanskje svare kort på. Ja. Angående tal... jeg bare ser den under der. Angående talelås, fint om den kan gjøres valgfri i innstillinger, tenker på å jobbe med elever som av ulike årsaker sliter med uttale. Ja, den kommer nok helt sikkert til å være sånn at... som alle låsene våre, så det sånn at hvilken som helst barn klarer å låse opp alle låsene. Spørsmålet mer om de klarer det med på en måte brute force, eller om de klarer det ved å ha ferdigheter. For på mange måter så det et spill som krever leseferdigheter for å gjøre ting fort. Og så hvis du på en måte ikke har leseferdigheten, så tar ting alt veldig lang tid. Så på samme måte som det å spise bokstav, hvis du har høy presisjon og liksom treffer dem, så blir ting lett. Hvis du har lav presisjon og ikke vet hva du driver med, så blir alt mer komplisert og ting tar lengre tid og du må kave mer. Så vi ville nok brukt noe av de samme prinsippene der. Men en av de tingene vi typisk lurer på for vi får jo av spesialpedagoger og pedagoger, så får vi veldig mange forespørsler om ting de vil skru på i innstillinger, ting de vil ha kontroll over, typer hvilke lyder de vil trene på, hva de vil skru av på, store og små bokstaver. Så der tar vi gjerne mot innspill. Hvis folk sender oss en e-post og sier noe om hvilke behov de har, så er vi veldig takknemlige for det. For det er så mange ønsker at det er krevende for oss å finne ut av nøyaktig hva vi skal gjøre og hva vi ikke skal gjøre. Så det er et svar på det. Mm. Ja, da vil jeg si tusen takk for et veldig spennende foredrag.